A simple band of gold wrapped around my soul. Heart forgiven, heart forget. Faith is in our hands, castles made of sand. No more guessing, no regrets. Velkommen til alle sammen til Bekkelag skole, og hjertelig velkommen til Ungdomsskolen. Jeg rektor for hver eneste en av dere. Og det min oppgave å passe på at hver eneste en har det godt og bra på skolen. Sammen med alle kollegaene mine som lærerne som står der.
skal sitte. Velkommen. Og så det... Borte ved veggen. Her. Der.